Så drev de naglene gjennom kjøttet, som skjalv og sitret, knyttet seg, og klang av jern mot kobber reiste seg av sang. De slo, men tonen sank til den forrøtte seg taust i treet. De la sten til støtte ved foten, og en sisten moden gang bar treet frukt. Det bar, og frukten hang, uendelig forløst hang den og møtte seg selv befridd og fullbrakt og velsignet i frøet, fruktens frukt og hjerte. Se, 1 meter over dem hang den og lignet. Et menneske som spikret til et tre har senket hodet og som oppgir ånden, mens naglen lyser som en sol i hånden.